Vil du at jeg skal synge hva hender går i livet opp igjen? Ja, veldig gjerne. Ok. Hender går i liv og fjell, en vinter dag, en sommerkveld, en sår og foss og fjell. Fra eng og mor, et rur, et vær, et havet spyr med skift. Der skjer deilig hvite skjær, møter du landet i trefarge strand, svøm til stenskippa for landet. Hei! Se en hvit salbørk opp i tida. Det slipper det og blå klokker inn. Hei! Og drøs. Hei! Ja, hei! Det flagg fast om vei. Hei! Det hvit som det hvite sneen. Og drøs. Hei! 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 Og det blå stut i vei. Rødt, hvitt og blått. Er det ikke flott? Mamma! Stempebra, Elsa.